Ja, det ikke så vært så dumt med en kort buks. Den ser litt stor i sprint her, altså. Ja. Sprint ikke det største, men det heller ikke basic. Nei, jeg går inn og ser, jeg tror de har aviser. Ja, den større enn basic, så... Sikkert kult å få kort buks på, så er det litt større. Ja. Jo, jeg har kort buks.